Seriøst, lærer meg å lukte linselokket med det malet. Jeg har aldri tenkt på meg selv som spesielt dyp. Jeg vet på meg selv at jeg ikke har spesielt mange dype tanker, og at jeg egentlig ikke har så veldig mye sånn, hva heter det på norsk? Profound ting jeg skulle ha sagt. Det er ikke så veldig mye, jeg er dårlig på å analysere tekster i forhold til symbolikk. Jeg er elendig på å tenke over hva som ligger bak en hvilken som helst mening i forhold til både maleri og forfatterskap og tema og sånn, det går meg fullstendig hus forbi. Og sånn har det vært i min egen kunst også. Det har bare alltid vært slags sånn pene bilder, liksom. Jeg har malt bare ting jeg synes er fint, uten noe sånn videre dypere mening bak det. Uten at det er på en måte at det symboliserer verden som en helhet, eller jeg vet da pokker hva det skulle symbolisert. Men så kom det bildet til meg. Og det er også fryktelig pretensiøst. Hvorfor sier man det? Det bildet kom til meg, men det er bare sånn det er. Det var så magi. Det er bare bom, så var det der. Og så skyndte jeg meg å skissere det, og sånn er det stort sett. Ned til liksom den swirlen der. Og der er det symbolikk. Og jeg tror kanskje den er veldig banalt tydelig. I hvert fall for oss som er homogene. Men jeg skal forklare det likevel. Du har Daleken som den destruktive krafta i universet. Og så har du danserne som det rene, det vakre. Og så har du doktoren, eller tida, som står imellom. Og en slags sånn det er bare veien og tida før alt går under. Og det er ikke egentlig depressivt engang. Det er bare sånn det er. Da, når det kom, så er det akkurat som bare en demning har løsnet. Og jeg får en følelse av at alt jeg gjør har symbolikk i seg likevel. Sånn har det ikke vært før. Og så er det bildet som jeg ble ferdig med i dag. Jeg vet ikke om symbolikken er fullt så overtydelig her. Man trenger å vite et par ting om meg for å forstå det, tror jeg. Fordi at det starter med det faktum at jeg har mørketidsdepresjon. Og det er derfor all kreativiteten og livsviljen kommer tilbake nå som det er sol. Jeg gjør sånn fordi at vinduet er der, og det er sol. Men i vinter så var det relativt tungt. Jeg har hatt tyngre vintre, men det var relativt tungt. Det er litt sært, for jeg vet inni her at det er mørket som gjør depresjonen min. Men jeg setter den i sammenheng med snø. Og hvis du bor et sted hvor det ikke kommer snø så mye, så synes du kanskje at snø er noe romantisk og vakkert nå. Mens jeg, som lever i Norge, hvor vi har snø fra sent oktober til november til ja, midten av mars, tenker jeg. Så vet vi at det er så mye mer til snøen enn det romantiske og vakre. For jo, det kan være pent å gå ut i den nye snøen, og så ligger det tungt på trærne, helt ny, ren, hvit snø. Men da er du faktisk nødt til å gå ut i skogen. Du er nødt til å gå ut i skogen hvis du skal se det, fordi at midt i byen så bruker de salt, de salter veiene, sånn at det skal bli barre. Men det ender alltid opp med å bli bare sånn pulveraktig. Og da blir det en sånn brungrå, og så blir det sånn at det knirker på en utilfredsstillende måte under skoene dine når du går, og så glir du, selv om det ikke er glatt. Du glir i det. Hva jeg snakker om det, så blir jeg irritert. Så det å være i byen om vinteren er rett og slett noe drit. Og jeg mener det at jeg kan takle mørket, og jeg kan takle snøen, men begge to på en gang gjør at jeg blir sliten og får mye mindre energi og mindre kreativitet, og alt er dårlig i alt. Det er ikke et godt syn. Men så har jeg blitt såkalt voksen, og så har jeg stiftet familie, og det forankrer meg litt. Å herregud, jeg kan ikke begynne å grine. Det forankrer meg. På det bildet her så har du vinterdepresjonen. Jeg har malt enkelt snøfnugg ved hjelp av jeg har klippet ut sånne i papir. Og så har jeg tegnet rundt dem på lerretet, og så har jeg malt dem etterpå. Og det tok tid. Men det spiller ikke, det er ikke det som poenget er at jeg har gjort
Det er mørkere og mørkere i kantene. For å vise at man går gjennom det mørke, gjennom depresjonen, og så er det lys i andre enden av tunnelen, fordi at jeg har en familie som forankrer meg. Den her lille hånda som heller min, og herregud, nei, slutt å snakke om det her. Det er lys i enden av tunnelen, og derfor så har jeg titulert bildet Håp. Og jeg tror det var det jeg hadde å si om det. Jeg tror det var det jeg hadde å si om det.